Det ikke tvil om at gode barnehager med kompetente ansatte, der ulike barn kan lære å utvikle seg sosialt i trygge omgivelser, det tidlig innsats. Takket være barnehageforliket i 2003 har barn over hele landet i by og bygd tilgang til et mangfold av barnehager med variasjon i tilbudet. Foreldre kan velge den barnehagen som passer sitt barn og sin familie best. De som driver barnehage har frem til nå opplevd likebehandling og forutsigbarhet. Valgfrihet, likebehandling og forutsigbarhet, det Høyres mål i barnehagepolitikken. Og vi vil jobbe for at det skal være sånn også fremover. Vi vil at små og store aktører, private, ideelle og kommunale, skal være en del av barnehagesektoren i overskuelig fremtid fremover. Og vi mener det essensielt fordi at vi skal fortsatt ha en mangfoldig sektor med stor variasjon i tilbudet til ulike barn og familier. Derfor Høyre urolig for hva budsjettenigheten mellom Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV vil føre til. I enigheten med Arbeiderpartiet og Senterpartiet har de latt seg dra så langt til venstre at de nå vil utrede tidsbegrensede tilskuddsordninger for private barnehager. Det jo helt ugreit. Hvem det som vil investere i en barnehage som bare skal eksistere i noen få år? Hvem vil søke barna sine til et midlertidig tilbud? Hvem vil søke jobb i en barnehage som bare der på nåde? Som ikke blir satset på, og der eier og driver ikke har mulighet til å investere i bygg, uteområder og i kompetanse? Troen på at det offentlige skal løse alt har tatt helt overhånd, og de ideologiske skylappene skygger for utsikten til det som kan gi oss de beste løsningene, nemlig når det private og det offentlige løser de store oppgavene sammen. Høyre har usvikelig tro på mennesker, og vi sikre på at de største oppgavene løser vi best i fellesskap. Når vi tar alle gode krefter i bruk og spiller hverandre gode. Gode barnehager et av våre aller viktigste velferdstilbud. Det å investere i forutsigbarhet og langsiktighet, likebehandling og valgfrihet i barnehagesektoren, det en sikker investering i fremtiden. Her kommer dine arme små barnehagebarn som representerer vår felles fremtid. Det skulle bare mangle at ikke de kan få like gode tilbud uavhengig av hvor de bor og hvem foreldrene Skal det være en realitet, så må vi ha en mangfoldig barnehagesektor med flere aktører, variasjon i tilbudet, og det må være foreldrene som velger et tilbud til sine barn og til sin familie. Vi må huske på at slekt skal følge slekters gang over hele landet, og da må ikke regjeringens ideologi kvele gode barnehagetilbud på veien til å finne løsninger tilpasset SVs politikk. Regjeringen må sette barn og familiene først.